Jeg klarer ikke å åpne mine finger. Har du klart å åpne dine? Se. Det er så vanlig å åpne dette. Så delikert. Mamma, har du sett de som er helt svarte? Og så litt oransje på og sånt. De er veldig fine. De er også veldig fine. Det ligner litt sånn brun og oransje da. Men jeg kan ikke huske at pikakken at den var så mørk. Bare på forløyen at den var så mørk under vingen. Ja. Jeg tror det er spesies, når det lander, det har vingene åpne, så du ikke ofte ser det under vingen. Oi! Wow! Emily, vi står noen stund! Emily! Emily! He's lifting up his antenna. He's gonna... Papa, hva skisser som fulle? Han skisser som nekter fra blomsten. Det er det lengst, skjønner du. Det er ikke sånn at det er en tenner all the way nå. Pappa, det kommer nå. Går det til å fly? Det er bare det. Jeg tror det vil åpne sine vinger veldig snart. Here goes, here goes.